oss i kongens by? I dette tidlige morgengry? Det er marked på torget her inne. Og vet du hvem du nå kan finne på plassen her foruten meg? Jo, det skal jeg fortelle deg. Den lille Ole med paraplyen, han kjenner alle små barn i byen. Hver liten pike, hver liten dreng som sover søtt i sin lille seng. Og så er det selveste svinedrengen. Det var han som fikk 100 kyss i slengen av en prinsesse som syns han var ufin. Ack, du lieber Augustin, Augustin, Augustin. Ack, du lieber Augustin, alles ist weg. Og så er det endelig også der inne skorstensfeieren med sin hyrdinne. Og kloss hans, og mange flere. Men nå kan jeg ikke snakke mer, for der kommer kongen og hele hans hoff i silke og fløyel og gullvevet stoff. Deres majestet, får en skomakergutt lov til å pusse bort en søleskvett eller to fra deres majestet sine kongelige sko? Dersomå! Takk, takk. Takk, det er nok. Det gleder meg at folk er så elskverdige mot sin konge. Kammerherre, gi ham en skilling. En skilling, ja. En skilling. En skilling. Jeg hatt det. Det er den siste vi har, deres majestet. Vær så god. Heisan, den var ikke dårlig. Vil ikke prinsessen bli spådd? Jeg spår de beste ting for en daler. Jo, men jeg har ingen penger. Hva? Har ikke en prinsesse penger? Nei, nå tror jeg ikke mine egne ører lenger. Du skal få låne skilling av meg, du. Vær så god. Ja, men jeg sa en daler. Ja, men du hørte jo at hun sa at hun ikke hadde råd. Men jeg ville så gjerne bli spådd. Ja, men vi har ikke flere penger med oss. En annen gang, min pike. En ganske annen gang. Ja, men vi kan jo låne. Låne? Deres majestet forstår at riktig nok så er jeg en mann i en beskjeden stilling. Men akkurat nå så tjente jeg en skilling. Vær så god. Ja, men jeg sa en daler. Ja, men du gjør det sikkert for en skilling. Å, jeg gjør det der. Ja, kom igjen nå, gamle. Sett i gang. Så. Se her. Her er hånden min. Hva forteller den? En merkelig hånd. Så? Du skal bli gift. Hun skal bli gift. Ja. Med en ganske alminnelig soldat. Hva? Skal hun bli gift med en ganske alminnelig soldat? Er det ikke deilig? Nei, det er det verste jeg har hørt. Vekk med deg! Bort med deg og dine heksekunster! Men det er da ikke hennes skyld. Hun sier jo bare det som må skje. Prinsessen skal få sin soldat. Hun skal i kobbertårnet. Ja, heksen. Nei, ikke heksen. Prinsessen. Nettopp. Opp i 11. etasje med deg. Kom. Jeg har ikke gjort noe galt. Soldaten kommer. Det er sikkert. Jeg har ikke giftet meg ennå. Kom. Jeg kommer ikke til å gjøre det på de første 14 dagene. Se til å komme deg vekk. Eller skal du komme i fengsel? Efter heksen, barn. Jeg lurer på, jeg. Hvor det ble av heksen? Borte ved den gamle eken, kanskje? Her kommer jeg marsjerende, ja, over stokk og sten. Igjennom hei og skog og eng, og en og to og en. Og
se och se, där står ett trä, ett gammelt eketrä. Där vill jag sätta mig en stund och nyta morgens fred. Min buxe är lyseblå, stövlarna har sporer på, och lua är höj som så, soldat från topp till tå. Men hårt är soldatens liv, sent i säng och tidig upp, och rätt och på stedet vil, och alltid löp i galopp. Jag gläder mig för tänke drar, åh ja, för tänke drar, hem till mor och hem till far, åh ja, till mor och far. Min buxe är lyseblå, stövlarna har sporer på, och lua är höj som så, soldat från topp och till topp. God dag, soldat. God dag, hallå. Åh, är det bara dig? Jag trodde det var generalen. Du synger och är glad. Ja, men jag är glad, ja. Jag synger för att jag ska hem. Vad ska du ändå, gamle häx? Kall mig bara gamle häx. Du gör alla de andra också det. Men jag är bara en gammal kone som kan spå. Du förstår att jag är på jakt efter mig nu, för att jag spådde prinsessan. Prinsessan? Ja, den söte lille prinsessan. Och du må lova att hjälpa mig hvis de kommer. Åh, jag ska nog hjälpa dig, häxa. Ja, men du, varför kan inte du trolla? Du som är häx och allt det. Trolla? Ja, hvis jag bara hade haft fyrtöje mitt här så. Fyrtöje? Du vet väl vad ett fyrtöje? Ja, det vet jag väl. Det är sånt som man brukar när man ska tända på pipa, sier det. Ja, men mitt fyrtöje, det är min tryllestav, det förstår du. Andra häxor säger simsalabim och har en tryllestav. Men jag är en moderne häx. Jag har ett fyrtöje. Ja, väl. Ja. Var har du gjort av detta fyrtöje, detta? Det ligger nede i träet där. Bestemor min glömde det där, var där nede sist. Och jag grejer inte att komma ned i. Ned i tre? Du, jag ska hämta fyrtöje för dig. Åh, tack ska du ha, soldat. Det ska du gangre på. När du kommer ned i stammen, så kommer du till en hule med tre dörrar. Vad säger du för något, tre dörrar? Ja, jag ska nog finna det, jag, bestemor. Ja, da er jeg her! Nå er det mørkt. Ser du de tre dørene? Hæ? Nei. Og jo! Ja, gå til den minste først. Ja, det er jeg. Glem ikke fyrtøyet! Nei. Nei da, du skal nok få fyrtøyet ditt. Minste må være den. Får banke på, kanskje? Jeg hører ikke at du banker, soldat. Du er vel ikke redd? Redd? Jeg? Nei. Ah, mamma! Jeg vet ikke, jeg vil si deg at det satt en hund der. Ta og jag den ned av kisten, så skal du få se. Ja, jeg får... God dag, herre hund. God dag. Jeg kan gi labb, jeg. Jeg mener, jeg kan sitte på tå. Ja, jeg er veldig glad i hunder. Kan du dekke? Dekk. Ikke den. Nei, det er vel en annen gang, kanskje. Du, kanskje du kunne flytte litt på det? Skal få... Ja! Kobberpenger? Tusen takk! Takk skal du ha, herre hund! Takk skal du ha! Ja, nå får du gå bort i kurven din så lenger unna, altså. Ja, sitt pent! Nei, ja, sitt pent! Nei. Ja, nå er det kanskje best at jeg kommer meg opp. Husk vel på fyrtøyet, soldat! Hva? Fyrtøy? Ja, ikke mas sånn da, jeg! Ja,
Jeg var jo allerede på vei bort til den andre døren. Den andre døren, ja. Hvor stor var hun? God dag, god dag, er hun. God dag. Ja. Jeg skulle hilse fra heksen. Du kan ikke komme selv, ser du. Kan du... Kan du være så snill og lette litt på lokket, kanskje, for å se hva du har på lokket? Hva er dette for noe? Det er sønn! Ta med sønn! Få lov å ta et par sølvstykker av det. Takk skal du ha. Ja. Skulle du ha hatt en sukkerkringle for å gjengjøre den der, men det får natt til gode til en annen gang. Du har vel ikke glemt fyrtøyet? Hva? Nei, det var dette fyrtøyet, ja. Gå til den tredje døren, men skynd deg! Ja, den tredje døren skal bli. Du store for noen øyne. De er like store som rundetårn, de. Ja, du store venn. Det var stor vann. God dag, er hun. Du, det som er så stor kan kanskje lukke opp lokket. Kan du det? Sånn, ja. Nå skal jeg hjelpe deg litt. Sånn! Hva er det? Det er gull. Gullpenger! Så mange! Ja, nå kan jeg kjøpe alle kakekonene, sukkergriser, alle tinnsoldater og tyggvester som finnes i hele verden. Man må ikke se sånn på meg. Du kunne få vondt i øynene dine. Ja, og tenk å få vondt i de store øynene. Ja, det ble mye vondt, det. Hvordan går det, soldat? Jo, takk for det bra. Du har vel ikke glemt fyrtøyet? Nei, det hadde jeg nesten glemt. Ja, men skynd deg nå da, skynd deg! Ja. Det kommer noen! Ja, det er så farlig da. Ja, men husker du ikke, de er jo på jakt efter meg, så skynd deg nå da, skynd deg! Ja, nå kommer jeg. Hei! Her fant jeg. Hei, heks! Hallo, hei, her fant jeg! Skynd deg nå da! Om jeg bare hadde hatt fyrtøyet mitt her, så skulle jeg... Ja, hva skulle du da? Ja, da skulle jeg vel ha klart meg! Skynd deg, skynd deg! Nei, der kommer de. Der kommer de med skomakegutten i spissen. Nei, jeg må stikke, jeg har ikke tid lenger. Ja, men husk at hvis du noen gang kommer i en stor fare, så skal du bare... Ja, hva skal jeg da? Heks? Hei! Heks! Hvor er du? Du skulle jo ha fyrtøyet ditt! Du glemte fyrt! Ja. Jeg får ta vare på det da, så lenge. Kanskje hun kommer en annen gang? Maken til leven! Hele byen i kok for å få tak i en gammel krok. Jeg likte heksen, jeg. En søt gammel kone. Mens kongen var sinna fra gullsko til krone. Hei du! Hva snakker du om? Nei, men hvor i all verden kommer den der låten derfra da? Herfra? Nei! Hva gjør du der oppe i toppen? Det var fælt som du henger i stroppen. Hold opp! Må du snakke sånn? Elsker å rime hver eneste time. En halv soldat? Har du sett heksen? Hva sier du? Har du sett heksen? Jeg hører ikke hva du sier, jeg, du. Du, nå tror jeg du spør først. Om hva da? Ja, men da må du vel best vite selv, det. Ja, det er sant, ja. Har du sett heksen? Så svarer jeg. Ja. Nei, jo, men jeg har jo sett heksen. Ja. Ja, hun var her for et øyeblikk siden. Nå. Men så forsvant hun. Nei. Jo, hun er vekk. Ja. Som en sviske. Ja. Har du sett henne? Ja, men ikke siden hun spådde prinsessen. Mm. Da spådde hun at hun skulle bli gift med en ganske alminnelig soldat. Gift med en ganske alminnelig soldat. Du, soldat, ja. Det kunne like gjerne vært deg, det. Meg? Mm-hmm. Som hva da? Som ble gift med prinsessen. Jeg? Ja. Gift med? Ja. Nei. Nei, det er for dumt. Nei, jeg må jo se henne først, ikke sant? Ja.
Men aller først så må vi se til å komme oss til byen, og så får vi se på prinsessen en annen gang. Vi må komme oss til byen, ja. Sekken. Sekken? Mm. Hvorfor det? Sekken? Ja. Du sier vi hele tiden. Ja, skjønner du ikke det? Nei. Jeg har utnevnt deg til min kansleriråd. Kansleri, hva for noe? Råd. Gjør det vondt? Nei da. Du, men tjener. Tjener? Ja. Se her, ja. Her er et guldstykke. Takk skal du ha. Ekte. Oi, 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 oi. Ja. Sekken. Sekken, ja. Ja, da har jeg sekken. Børsa. Børsa? Åja, skal børsa ha. Vær så god. Takk. Alt i orden? Alt i orden, ja. Og så til byen. Ja. Her kommer vi marsjerende på våre trette ben. Skomaker, gutt og tinnsoldat på en og to og en. Og se, vi nærmer oss, der har vi kongens borg. Og rett om hjørnet ser vi så det lille byens torg. Min bukse er lyseblå, støvlene har sporer på. Og lua er høy som så, soldat fra topp og til tå. Snart skal soldaten få støvlen av og lua av og sove en herlig søvn. Og hipp og happ og hurra, og vi skal spise masse mat. Oi ja, en masse mat. Stek og gås og is fra fat. Oi ja, og is fra fat. Min bukse er lyseblå, støvlene har sporer på, og lua er høy som så. Soldat fra topp og til topp. Dette minner meg om noe. Ja. Den grimme Elling? Så klart. H.C. Andersens fortelling. Ja. Kjedelig historie. En kjedelig historie, deres majestet. Min egen datter. Deres majestets egen datter. Gift med en ganske alminnelig soldat. Med en ganske alminnelig soldat. Og nå sitter hun i kobbertårnet, stakkars. I kobbertårnet, stakkars. Ikke jenta. Jenta? Jenta? Hvilken jente? Jenta. Å ja! Alt sammen, deres majestet? Nei. Der? Å ja, hvis jeg forstår min feil, min feil, min feil. Ja. Se. Der sitter hun. Må få en ende. Ja, og helst en god sådan, deres majestet. For når enden er god, er allting godt. Hysj! Ja, ja. Hør min ordre. Ja. Her er min dagsbefaling. Da, da. Det befales under mitt seil og min kone. Krone. Mitt eple og mitt scepter. Ja. At alle alminnelige soldater skal arresteres og henges på galgen. Til først da kan min datter igjen komme ut og trekke frisk luft. Ferdig slutt. Ferdig slutt. Punkt om finale, ja. Ja, men deres majestet, skiltvakten er jo også soldater. Ja, det er sant. Ja, la oss ta dem verden fra dem. Ja. Gi ett. Høyre om. Vers. Ett, to. Ett, to. Nei.
den lyder ganske enkelt. Vi befaler at en hver person som bærer kongens klær, han skal skytes, han skal henges, hvem så enn han er. Ja, men konge, jeg beklager, det er deg som bærer. Bærer hva? Det du sa. Kongens klær. Ja, det er. Ja, men da skal. Ja, men da skal. Kongen skytes. Kongen skytes. Ti han er soldat. Ti han er soldat. En kongelig befaling er utstedt i natt. Den lyder ganske enkelt, vi befaler at en hver person som bærer lattgevær, han skal settes i arresten, hvem så enn han er. Ja, men kammerherre, hør nå, det er deg som bærer. Bærer hva? Det vi sa. Lattgevær? Ja, det er. Ja, men da skal. Ja, ja, da skal. Jeg jo settes. Du jo settes. I arrest. I arresten den. Jeg vil ikke den forresten. Ja, ta det med ro da. Nei, det er jo forresten ikke så vanskelig. Hva? For det der er skiltvakter. Og skiltvakter er ingen alminnelige soldater, nemlig. Nei, det er jo sant, deres majestet. Ja. På stedet hvil. Ja. Det var den beste tåen min, deres majestet. Ja, stakker. Kom nå med geværet da, i alle fall. Nei, fingeren sitter jo fast, deres majestet. Nei, store min, øyeblikk skal vi se. Det var den beste fingeren min, deres majestet. Så. Jaha, god natt. Ja, god natt, deres majestet. Det beste hodet mitt, deres majestet. Ja, nå kommer jeg, lille venn. Og dere to, ut og se efter soldat. Oppe fra tårnet mitt ser jeg marker med hester og med kyr. Oppe fra tårnet mitt. Jaha! Nå er det på tide å slukke lyset. Pappa, kan du ikke lese litt for meg? Jeg får ikke sove. Får du ikke sove? Nei. Det er jo sent. Ja, men jeg ligger så forferdelig hardt. Nei, men du fikk jo enda en edderdunstyne og enda en madrass under deg i går, ikke sant? Ja, men det ligger noe. Det kjennes akkurat ut som en ert. Tøv og sludder og vev. Hvordan det skulle bli en ert komme hit opp? Nei, du er overtrett og utidig. Jeg er ikke trett. Hør da. Blir ikke du spor trett av å sitte her oppe hele dagen? Hør nå her, lille venn. Jeg skal love deg at vi skal arrestere alle alminnelige soldater, og så kan du komme ut og leke igjen. Jeg kommer aldri til å gifte meg med en ganske alminnelig soldat, at du vet det. Heksen er kjent for sine spådommer. Men hvis jeg nå lover... Ja, hvis du lover, så... Ja, pappa. Nei. Å, nei. Jeg kjenner det der med å love. Kanskje jeg dør? Hva er det du sier for noe? Kanskje jeg kommer til å kjede meg ihjel. Ja, jeg tar ikke ansvar. Hør nå her, lille venn. Du må love din far at du ikke finner på den slags forferdelig tøv. Du er jo den eneste prinsessen vi har. Ja, men jeg vil ikke være noen prinsesse og sitte på en trone. Jeg vil være en ganske alminnelig soldaterkone. Hva var det du sa? Nei, nå sover hun mist. Ja, det var som jeg tenkte. Hun er overtrett. Soldaterkone. Jeg har alltid til snakk om soldat, og hvis jeg bare kunne få tak i ham, så skulle jeg vel... Men da, jeg er så rett og slett. Oi! Dette var noe til deg, ja. Til frokost. Til frokost fikk vi landeveisstøv i fjeset. Til formiddagsmat fikk vi nedlagte gullmynter og bort i en fyrtøy. Og til aftens
skal vi ha hvitkokte dundyner med silketrekk. Oi, oi. Det er nesten som et ordentlig eventyr, dette her. Eneste jeg mangler nå, det er en ordentlig prinsesse. Som kunne spille og synge litt grann for meg. Prinsesse. Oi, oi, oi. Nå skal det i hvert fall smake godt med en god pipetobakk. Ja. Da skal jeg prøve det gamle fyrtøyet som vi fant nede i den gamle eken. Skal vi se hvordan det virker? Skal vi se. Oi, skal vi se. Sånn. Hå? Der. Hei. Er det ikke deg da? Takk for sist. Ja, nå skjønner jeg. Når jeg slår på fyrtøyet, så kommer du. Ja. Hva så da? Hva? Kan jeg ønske meg noe? Ja, fint. Da ønsker jeg meg. Da ønsker jeg meg mange penger, mange penger. For jeg brukte alle de guldpengene jeg fikk av deg, skjønner du? Nei, ikke det. Nei, du synes kanskje jeg har fått nok, hva? Synes du det? Ja, men hva skal jeg ønske meg da? Da ønsker jeg meg prinsessen. Hei! Å nei. Ja, du må virkelig unnskylde. Ja, jeg visste ikke at sånt kunne skje i virkeligheten. Er det sant? Eller drømmer jeg? Er du virkelig prinsessen? Ja, det jeg vil. Jeg satt på sengen min og så savnet jeg, så kom en stor hund, og nå er jeg her. Ja. Men så vakker du er. Håret ditt er solstøv som er spunnet på snedronningens ten. Føttene dine er så små at Tomme Lises blomstersko er for store for deg. Så nydelig du snakker. Hvor er jeg? Hvem er du? Jeg er en ganske alminnelig soldat. Hjelp, pappa, jeg må hjem. Nei, du må passe deg. Og de kommer til å henge deg. Det gjør ingenting. Jeg er så glad over å se deg. Vil du leke med meg? Leke? Ja, jeg har ingen å leke med, jeg skjønner du. Bare en gammel kamera. Ja, hva skal vi leke for nå, synes du? Ja, la meg se. Skiba er lastet med. Ja, fint. Ja, hvilken bokstav og hva skal vi kaste? Vi kaster min gullsko og bokstavene S, akkurat som i soldaten. Ja. Du får kaste først. Takk. Mitt skip er lastet med soldater. Mitt skip er lastet med søte prinsesser. Nei, du. Det skal være ett ord, ikke to. Om igjen. Mitt skip er lastet med sukkerkringler. Lastet med sommerfugler. Sneglehus. Stjerneskudd. Spindelvev. Sommerdatt! Lille prinsessen min, ser du dette er båten vår med ro. Lille soldatermann, jeg vil følge med skipperen ombord. Og hvis jeg var din kone, da ville jeg seile bort med deg. Synes de er litt små, se der.
Men hvis jeg var en bris, ja, så ville jeg blåse oss i vei. Lille prinsessen min, vi må gjøre oss lette som en fjær. Lille prinsessen min, denne valsen skal alltid være vår. Skal spilles og synges der vi går. Men hør nå kaller hanen, da må nok jeg skynde meg i vei. Lille soldatermann, jeg må være i seng før klokken Der. Skulle nesten ønske at det var kveld igjen, ja. Ja, for så kunne jeg kalle på prinsessen min, ja. Men det er nok mange timer til det. Nei. Jeg får vel legge meg, ikke? Sove. Jeg vil sove og drømme om den lille prinsessen. Så går tiden mye fortere. Det er ganske visst. Sengen var tom i natt. Ja, jeg så det, jeg, med våre egne øyne. Ja. Der foregår noe omkring oss. Ja. Ja. I natt holder du vakt ved prinsessens seng, forstått? Ja. Jeg forstår bestandig alt, deres majestet. Ja. Hvis hun forsvinner ut av slottet, ja, så løper du efter. Ja. Og hvis hun forsvinner inn i et annet hus, så setter du et stort kryss med krytt på døren. Jaha, så setter jeg et stort kryss med krytt. Altså krass med krill. Kross med krill. Krytt kryss på døren. Det gjør jeg, deres majestet. Jeg er så visst og sant, ja. Utmerket. Nå går jeg bare opp og sier god natt til prinsessen. Ja. Og så kommer du efter om tre små sekunder. En tre små minutter, tror jeg vi sier. Jeg løper ikke så fort. Da, ja, skal vi se. Altså... Soldatermann, jeg vil følge med skipperen ombord. Ligger du her og synger da, lille vennen min? Den sangen der har jeg da aldri hørt før. Den? Det var bare noe jeg drømte i natt. Ja, for det var visst bare en drøm. Hva er det for en drøm du snakker om? Det var noe om en båt, og så sang vi. Vi? Ja, jeg er jo en soldat, vel. Lille prinsessen min. Snakk om soldat har gjort ungen alldeles skrullete. Hva sier du, pappaen min? Nei, ingenting, lille venn. Ingenting. Så nå er det slukketid for alle små prinsesser. Ber du meg om å gå? Jeg vil sove, takk. Jeg tenker jeg lurer virkelig på om barnet kanskje er blitt sykt. Hørte store verden. Ja, nå sover hun visst i alle fall. Bli da kammerherren, da. Her er jeg, deres majestet. Jeg er ikke sant. Tyst. Hun sover. Ja, visst. Ja. I natt holder du vakt. Ja. Og hvis det kommer noen, hvis det skjer noe, ja, så løper du efter. Ja. Forstått? Ja. Ja. Ja, visst. Ja, jeg løper efter. Ja da, deres majestet. Jeg har tatt på meg mine kalosjer. Ja, så jeg kan holde meg tørr på bena i vått vær. Eller våt på bena i tørt vær. Eller omvendt. Det spiller forresten ingen rolle, deres majestet. Akkurat, jeg skal nok greie. Nei, du vær. Unnskyld, jeg snublet i hurpen. Og forlanse. Jeg skal i hvert fall følge etter, deres majestet. Stol på meg. Jeg stoler på deg. Ja, gjør det. Ja. Alle kan nok stole på meg, ja.
Det gjør du der, du da. Ja, stol på meg, du også. Ja. Nå skal vi holde vakt ved prinsessens seng. Det skal vi gjøre. Ser du? Jeg har tatt med meg mitt sytøy, så jeg har noe å syssle med så lenge. Ja, ja. Men, hvor i all verden er det blitt da? Jeg hadde da to nåler. Hvor kan det være? Blitt av den andre nål. Jaha, der var den. Jaha, der kan du se. Bare man vet hvor man har sine ting, så finner man alltid allting igjen. Jaha, det gjør man. Skal vi se. Det var godt. Jaha, skal jeg lære? Kan du følge med hvordan jeg syr, så kan du lære det til en annen gang, du. Ja, så det blir litt større. Skal vi se. Så du? Det var ett sting, som vi kaller det, ja. Ser du? Det begynner å bli noe, ja. Lai, lara, bu, lara, bo, lara, do. Du, onkel kammerherre. Ja, lille prinsesse. Nei, nå skvettet jeg høyt. Ikke vær redd, det er ikke farlig. Du. Har du noen gang lekt skibær lastet med? Skibær ladet med? Nei, det har jeg ikke, prinsesse. Nei. Det skulle du prøve. Å? Det er festlig, det. Sier du det? Da-ri-ri-ra-ri-ri. Du, onkel kammerherre. Ja, lille prinsesse. Er du gift? Gift? Ikke si der og lytt. Nei, jeg er ikke gift. Nei. Så kjedelig du må ha det. Nei da, prinsesse. Hører du noe? Ja, jeg hører du snakke. Nei, jeg mener musikk. Musikk? Nei, prinsessen må være i drømmeland. Ja, jeg er visst i drømmeland. Ja, det var noe til dag, det. Ikke har jeg flere penger igjen, eller. Alle de pengene som vi hentet ned i treet, de har jeg brukt opp. Alle de fine klærne mine måtte jeg levere tilbake da jeg ikke kunne betale dem. Kransekakene, all den deilige maten er forsvunnet. Snart kommer vi til å ta resten av møblene også. Ingenting har jeg, nå er jeg bare en ganske alminnelig soldat. Men nå vil jeg se prinsessen. Nei, og du store venn. Nei, du milde kines. Og du store himmel. Og Gurimalla!
nei, oh nei, vi som holdt så godt vakt ved prinsessens seng. Ja, for det gjorde vi. Vi sov ikke et øyeblikk, hverken du eller jeg. Men jeg måtte jo se ned på sytøyet mitt, for det var et lite attersting som hadde satt seg litt sånn i vranglås. Og da jeg så opp igjen, så var prinsessen borte. Og så fikk jeg jo se henne høyt opp i luften på ryggen av en stor, forferdelig, diger, kolossal, enorm vovv. Å nei, å nei, å nei. Å, du og du med. Å, vi og vi. Å, jeg som skulle sette krismekratt, eller ja, du skjønner hva jeg mener, du som så klok, ikke sant, på den døren der hun gikk inn. Men hvilken dør var det? Tja. Ja, nå kan vi gjette da, ikke sant? Vet hva vi gjør? Vi eller om det. Ja, så blir vi helt sikre på hvilken det var. Da, eller vel, nei, fortell. Nei, ikke den, det tror jeg ikke. Skal vi se. Akkabakka. Gul knapp, skriver vi. Du slapp, bunkarakka. Vi tar den døren der. Den ser så tillitsvekkende ut. Ja, se, se. Åh, nei, det var et vakkert krismekritt. Ja, du, da kommer jeg til å bli opphøyet til overkammerherre. Ja, jeg må si fra til hans majestet, Hans Hansemann! Jeg syntes så tydelig jeg hørte noe. Kanskje onkel Kammerherre har fulgt etter meg og oppdaget oss? Nei, det tror jeg ikke. Se der! Hva? Hva er det? Det er et lite kryss. Et ganske alminnelig kryss. Har det vært der bestandig? Bestandig? Ja. Nei, det har det ikke. Da betyr det at... At kammerherren har satt det der? For å huske hvor vi er. Og nå har han løpt etter hjelp. Å nei, hva skal vi gjøre? Jeg tror jeg vet det. Hva da? Vi setter et kryss på alle dørene. Så vet han ikke hvilken dør det var. Å ja! Krysset, vær så god, det servert. Ja. Glimrende utmerket. Du skal bli utnevnt til over og... Nei, men hva i all verden er det der for noe, da? Det er jo også et kryss. Nei, men jeg satte bare ett deres majestet. Og der, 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 overalt, og der, kongen. Jeg skal ta og sy en liten pose av silke, og den skal jeg fylle med risengryn og klippe et hjørne av den, og så skal jeg henge den på ryggen til prinsessen, og så får vi se hvordan det går. I morgen skal jeg fange soldaten, så sant som jeg konge i dette land. Hva var det han sa? Men det var noe om oss. Men, min lille soldatemann, hvor har du gjort det? Alle de fine klærne dine og kransekaken, ja, og alt godteri. Ja, lille prinsessen min, det skal jeg forklare deg en annen gang. Men nå må du skynde deg hjem. Ja, ja. Ellers så går det alt galt. Ja. Vi ses i morgen igjen. På gjensyn. På gjensyn. I morgen, ja. Det er jo morgen alt. Klokken nede på rådhustårnet er 7. Og der nede på torvet står tjeneren min. Det morgen og sol står opp, og at den gilder. Morgen gleder med froskehopp og fugle kvidder. Haven galer og lerken slår fra galgeplassen. Inn i kroa snart herren går fra loppekassen. Min herre, du skulle bare visst. At allting kan utvikle seg trist. Fordi ja, den stakkars lommen din,
er like tom og trist som en presset appelsin. Kjøpte silke og hermelin i lange baner, men å gå sånn og spille fin er dyre baner. Nå er pungen blitt tom igjen, og så bonden. Rikdom er nok en farlig venn, og be velkommen. Den kommer, og allting blir så gilt. Du kjøper, og bruker penger vilt. Og da blir den stakkars lommen din like tom og trist som en presset appelsin. Deg? Ja, det er meg. Hva gjør du her, da? Jeg? Ja. Jeg venter på deg, herre. Herre? Ja. Herre, herre. Jeg er ikke noen herre lenger. Ikke si herre til meg. Ikke har jeg noen ting. Ikke har jeg penger. Ingen verdens ting, herre. Jeg er bare en ganske alminnelig soldat. Hm? Du må ikke snakke sånn. Tenk om noen hørte deg. Hæ? Da kom du til å miste det siste du hadde. Hva kan jeg miste, da, som jeg ikke allerede har mistet? Hodet ditt, ja, ja. Det er kanskje ikke så mye verdt. Det er ganske godt å ha. Du må forte deg av sted. Ja, jeg vet det er farlig å være her. Ja. Jeg skal nok reise. Ja. Men først vil jeg gjerne se prinsessen. Midt på blanke formiddagen? Ja. Jeg tror det rabler for deg. Kom tilbake i kveld. Ja, ja. Da reiser vi. Går. Nå går jeg inn, ja. Og så kaller jeg på prinsessen. Prinsessen min. Jeg måtte bare si adjø til deg. Adjø? Ja. Skal vi aldri se hverandre igjen? Nei, du skjønner det, lille prinsessen min, at jeg må reise. Jeg må ut og tjene noen flere penger. Jeg har mistet alle pengene mine, skjønner du? Nei, nå må jeg kjenne på deg, du. Du har ikke mistet dem. Du har brukt dem opp på tull og tøys, har du? På tull og... Og tøys. Var det moro, ikke sant? Jo. Jo. Jeg må nok gå nå, jeg. Nå kan jeg ikke bli med deg, da. Bli med meg? Ja. Du? Ja. Flykte fra faren din? Oi. Nei. Ja, men bare en bitte, bitte, bitte liten tur. Bitte, bitte, bitte liten tur? Ja. Jeg har aldri vært utenfor byen, skjønner du. Har du ikke det? Nei. Da vet jeg hva vi gjør. Vi tar en tur ut til det gamle eketreet. Og hvor ligger det igjen? Det ligger... Ja, det ligger ute på landeveien sted. Å, ja, det gjør vi. Ja, men når vi har vært der, så drar du rett hjem med det samme. Fint. Kom, kom så går vi. Vi går ut gjennom vinduet, så vi ikke blir sett. Ja. Langt igjen? Neida. Vi er her nå. Her er den gamle eken. Oh, men pass deg. Hva? Det er noe som beveger seg. Hvor da? Hei. Hei! Er det noen her? Er det noen som roper på meg? Det er ikke noe farlig. Hvem er det? Bare den gamle snille heksen. God dag, fru heks. God dag, prinsesse. God dag, soldat. God dag, heks. Du lurte meg, du. Lurte deg? Å, er det fyrtøy du tenker på? Ja, men du var jo forsvunnet da jeg kom opp av treet. Ja. Jeg vet det, jeg vet det. Ja, men hvor har du det nå, da? Fyrtøyet? Tatt det med til deg. Ja. Å, nei. Nei, men jeg må ha glemt det borte på vertshuset. Å, det var synd. Vi er alle tre i stor fare. Hva? Ja, jeg fordi jeg spådde at dere to skulle gifte dere. Og prinsessen fordi hun ikke sitter i kammerset sitt. Og du, soldat, vet best selv. Å, nå skulle vi hatt fyrtøyet her. Hva skal vi gjøre for noe med det, da? Du, jeg løper bort på vertshuset og henter deg. Ja, gjør det. Ja. Men skynd deg! Ja. Jeg blir med deg. Ja, fint. Kom, så løper vi. Ja. Hei! Hvis noe skulle skje! Nei, hør ikke hva jeg sier. Hva kan det nytte at jeg roper på prinsessen og soldaten? De forsvinner som en sviske som blir vekk i fruktsalaten. Hva kan det hjelpe oss i nøden at jeg blåser ut fanfaren, eller prøver å benytte mine trylleformularer? Fili-mili-bak!
haksi, kiksi, kaksi, erle, perle, piff, paff, puff. Ingentingen hjelper uten straks i hånd å ha sitt fyrtøy, uff. Det ikke så enkelt å være heks. Koaks, koaks, sprekke, kekkeks. Fyre mili, maxi, kiksi, kaksi, erle, perle, piff, paff, puff. Selv gamle hekser skulle ønske at prinsesser og soldater alltid kunne leke sammen hånd i hånd i byens gater. For selv om noen har sin bukke i den aller minste gammen og en annen bor i slottet, de mennesker alle sammen. Fili, mili, maxi, kiksi, kaksi, erle, perle, piff, paff, puff. Om jeg bare hadde hatt litt flaks i det å ha mitt fyrtøy, uff. Det ikke så enkelt å være heks. Koaks, koaks, brekke, kekkeks. Fili, mili, maxi, kiksi, kaksi, erle, perle, piff, paff, puff. Hva har du haft noe på ryggen? Her, bak på ryggen. En liten pose. Det hull i nå. Prinsesse, se der. Neimen. Det kommer noen. Han skal i fengsel. Og vær så snill, pappa. Ikke vær lei deg, du lille prinsessen min. Prinsessen min? Ja, jeg skal gi deg prinsessen min, jeg. Ja, mange takk. Det hadde frekk. Hadde majestetsfrekk. Ja, en majestetsfordermer. Ja. Skiltvakter, giv akt. Før fangen til fengselet. Men pass godt på ham, han meget farlig. Og du kommer med oss opp i tårnet ditt. Kom så, kom så. Masser av tid. Det skjer ingenting, for jeg kommer likevel. Det jeg som hovedpersonen. Ja, samme for meg. Akkurat det samme. Og nei, helt det samme det jo ikke. Jeg har ikke lyst til å bli hengt, jeg. Uff. Men som bare hadde hatt fyrtøy siden nå, så jeg kunne kalt på alle hundene. Hysj. Kom vi snart. Hei, skomaker gutt! Hei! Jeg nok ingen skomaker, gutt. Er det bare deg? Bare meg. Bare meg? Det det sannelig ingen som har sagt til meg før. jeg liker deg, jammen. Mer og mer. Ja, det var så deilig å høre hvor glad du hadde gjort den lille prinsessen min. Ja, var ikke det? Jeg angrer meg sånn. Angrer du deg sånn? Ja. Ja, på hva da? På at jeg har bestemt at du skal henges. Ja, men du, det kan vel du endre, du som konge og allting? Nei, det går ikke. Det går aldeles ikke. Ikke det? Derfor da vil jo folk si, han duede ikke. Det må man ikke kunne si om en konge. Nei, hva skal vi gjøre med det da? Jeg vet ikke, jeg... Ødelegger hele dagen for meg. Ja, for meg også. Ja, det ikke fælt? Jo. Ja. Du har et kvarter igjen. Bruk det godt.
er det siste du har. Et kvarter igjen. Et kvarter igjen. Åh, hei. Nå begynner jeg å få det litt småtravelt her. Skomakergutt! Skomakergutt! Hei, skomakergutt! Her! Nei, men, hva gjør du der? Jeg leker hjem selv. Klokken 9 om morgenen. Er klokken 9 alt? Ja, 5 på eller 5 over. Hva spiller det for noen rolle? Det spiller den rollen at hvis den er 5 over, hva? Så er jeg allerede død. Ikke le sånn, da. Har ikke tid til å le nå. Hva? Jeg skal henges klokken 9. Henges? Ja, klokken 9. Du må hjelpe meg. Ja, ja. Kan du være så snill og løpe bort på vertshus? Jeg må ha fyrtøy mitt. Ja. Prøv å finne tak i fyrtøy, men løp så fort du kan. Løp så fort jeg kan, ja. Ja, men løp da. Ja, ja. Skynd deg. Ja, løp! Fort! Fangen deres majestet. Ja, det er trist. Hva? Jeg mener, det er fint. Før han til galgen. Har du et siste ønske? Jeg? Et siste ønske? Ja, kan jeg få lov til å røke en pipe tobakk, deres majestet? En siste pipe? Nei, tobakk er da så usunt, deres majestet. Ja, fynda, fynda, fynda. Ja. Har du tobakk? Ja, takk. Jeg har så det klarer seg, ja. Har du fyrtøy? Fyrtøy? Ja. Ja, jeg har et fyrtøy. Ja, og du har mistet det, kanskje? Nei, da, ja. Her skal du få låne mitt. Nei, det ikke nødvendig, det, for... Soldat! Her fyrtøy ditt. Nå har dere flaks. Nå kan du kalle på hundene straks. Takk. Jeg visste ikke at jeg var så redd for tre små bikkjer. Deres majestet, jeg angrer sånn. Angrer du? Ja, jeg angrer så svært på at jeg har bestemt meg for at disse hundene skal ete deg opp. Ja, men det kan du vel endre? Nei, jeg kan nok ikke det, jeg. For da vil alle mennesker si at han duer det ikke, vil de si. Og det må man ikke si om en soldat. Er du ikke enig i det? Nei, kom ned, mens det er kongen. Bare kom ned, deres majestet. Det er ikke så farlig. Kunne du ikke være så snill og be hunden din om å ti stille? Hysj da, saps! Vekk! Det var godt. Nåde! Hva? Nei, tusen takk! Velbekomme! Hør efter, alle sammen! Den gamle kongen har en dagsbefaling. Denne soldaten som står her ved siden av meg, han er en riktig soldat. Han er tapper, han er snill og sta. Jeg liker ham veldig godt, og det gjør den vesle prinsessen min også. Og derfor har jeg bestemt at han skal få prinsessen og det halve kongeriket. Ja, tusen takk, herre konge. Ja, herre medkonge får jeg kanskje si nå. Siden. Kan jeg få lov til å gi min første dagsbefaling, deres majestet? Befal, gutt. Fordannelse. Herre medkonge, mener jeg. Det er i orden, det. Da befaler jeg at prinsessen skal føres ut av kobbertårnet. Har dere endelig fått tak i henne nå? Hei, soldat! Hei på deg, gamle heks! Ja, det gikk godt for deg, va? Ja, det gjorde da det, takket være deg. Før hen til galgen. Nei, deres majestet! Hør på meg alle sammen, og hør riktig godt etter! Denne heksen, som dere kaller henne, hun skal ikke i galgen. Nei, det er hun som har æren for at prinsessen og jeg i dag skal gifte oss. Ja, hun spådde at det skulle skje, hun. Og hun hjalp oss da det så verst ut. Her har du fyrtøy ditt, heks. Takk for lånet. Ja, hva kan jeg gjøre for noe til deg? Til gjengjeld? Hvis
Til gjengjeld? Ja. Hvorfor skal man alltid ha noe til gjengjeld? Ja, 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 forresten. Du kan la meg få lov til å fortsette med å spå. Og så trylle litt på si. Ja. Oh! Det skal du få, det heks. Du og alle de andre heksene skal få lov til å spå så mye de har lyst til. De skal bare straffes hver gang spådommen ikke går i oppfyllelse. Er du ikke enig i det her, Konge? Du er en klok gutt. Jeg skjønner jeg har meget å lære av deg. Og jeg av deg. Men herre Konge, du får vel ha den så lenge, du. Å ja, takk. Takk. Og nå skal prinsessen ut av tårnet. Lille prinsessen min, nå skal vi aldri være borte fra hverandre mer. Skal vi gifte oss, mener du? Men hva sier pappa til det? Dere har min velsignelse. Du skal gifte deg med en ganske alminnelig soldat. En ganske alminnelig soldat. Skal gifte seg med en ganske alminnelig prinsesse. Og bo i et ganske alminnelig slott. Og få ganske alminnelige barn. Og holde ganske alminnelige hunder. Og nå er det slutt på eventyret. Jaha? Nei, pappa. Det er først nå det skal begynne.